Hei, mitt navn Arild Bekkevold, og jeg jobber som seniorrådgiver i rus- og psykisk helsefeltet hos statsforvalteren i Innlandet. Statsforvalteren, eller daværende fylkesmenn, gjennomførte i perioden 2017-2018 landsomfattende tilsyn med tjenester til personer med psykiske lidelser og samtidig rusmiddelproblem, eller mulig samtidig ruslidelse. Oppfølgingsarbeidet etter disse tilsynene pågår fortsatt hos oss i Innlandet, deriblant det opplæringsprogrammet du nå ser. Temaet i dag er kartlegging og utredning med fokus på bruk av anbefalte verktøy for dette arbeidet. Tilsynene viste oss at det gjøres veldig mye bra arbeid rettet mot målgruppen, men vi har store muligheter til å forbedre strukturen i særlig kvalitetsarbeidet, for å kunne stå bedre rustet til de krav som ligger på oss i tjenestene. Eksempelvis henvisninger til både kommunale tjenester og spesialisthelsetjenester. Mangel på systematisk bruk av anbefalte kartleggingsverktøy er et av de forbedringsområder som er omtalt i Helsetilsynets observeringsrapporter etter disse landsomfattende tilsynene. Helsetilsynet har utarbeidet tre ulike rapporter. En som oppsummerer de kommunale tjenestene, rapport 6/2019. Vi har en som oppsummerer tilsynene i spesialisthelsetjenestene, rapport 5/2019. Og en samlerapport som er en oppsummering eller sammenfatning av de to som nevnes innledningsvis. Vi anbefaler alle å gå inn på Helsetilsynets hjemmesider for å lese disse, da de er kortfattet og gode oppsummering av landsomfattende tilsyn. Her er det mye å lære hvis dere leser disse med et skråblikk på hvordan dette vil sett ut i din egen organisasjon. Vi skal se litt på hva sammenfatningene sier oss. Dere finner referansenummer til rapporten og oppsummeringsrapportene som nevnt, og oppsummeringsrapporten har referansenummer 7/2019. Denne oppsummeringen tar som sagt for seg hovedfunnene i tilsynene, både i kommunene og i spesialisthelsetjenestene. Tilsynet i spesialisthelsetjenesten ble i hovedsak gjennomført ved DPS-ene. I 18 av 20 tilsyn ble det konkludert med lovbrudd, som sier at et hovedfunn er at det er utilstrekkelig kartlegging og utredning av pasienter. Dette betyr at 9 av 10 DPS har lovbrudd knyttet til bruk av anbefalt kartlegging og utredning. Dette er alvorlig, da vi vet at det er kartleggingen og utredningen som legger grunnlaget for videre oppfølgingsarbeid av pasienter og pasientforløp. Når det gjelder kommunene, så vet vi at i 7 av 10 kommuner hvor tilsynet ble gjennomført, konkluderte tilsynet med brudd på krav i regelverket. Her har Helsetilsynet gjennomgått rapporter fra 88 tilsyn i Norge. Det kan derfor konkluderes med at de fleste av landets kommuner ikke ivaretar kravet til kartlegging, planmessig tjenesteyting, dokumentasjon og koordinering av tjenestene. Vi poengterer at i 3 av 10 kommuner så ivaretas faktisk kravene, og således ikke fikk lovbrudd knyttet til dette temaet. Dette er bra, og det betyr også at det er noen som vi kan henvende oss til for å finne ut hvordan de har sikret ivaretagelse, opplæring og gjennomføringsrutiner i dette viktige arbeidet. Hvis vi oppsummerer disse hovedtrekkene, ser vi at vi har utfordringer knyttet til kravene i pakkeforløpene. Dette kommer vi nærmere inn på senere i dag. Det er fortsatt slik at psykisk helse i liten grad kartlegger rus og omvendt. Det er fortsatt slik at henvisninger fra enkelte tjenesteytere i kommunene har stort potensial i forhold til kvalitet og innhold, eller riktig innhold. Primært er dette et lederansvar. Kompetanse knyttet til verktøy er et av målene med dagens samling, og slik sett håper vi at denne dagen vil gi inspirasjon til å sette bruk av kartleggingsverktøy på timeplanen i alle deler av tjenestene. Hva gjør vi så med det vi nå vet?
Våre lover viser ofte til forsvarlighetsbegrepet, og lover, forskrifter og veiledere grunnlaget for våre tjenester. Når vår tjenesteproduksjon forsvarlig, og hvor finner vi dette? Vår anbefaling bruk ROP-retningslinjene og veilederen Sammen om mestring, som en lokal veileder for kommunalt rus psykisk helsearbeid. Bruk dette som hverdagsoppslag. Følger dere disse anbefalingene i tjenesteproduksjonen, så har mange av dere gjort et stort sprang imot forsvarlige tjenester innenfor rus og psykisk helsearbeid. Pakkeforløpene understreker viktigheten av godt samarbeid knyttet til kartlegginger og henvisninger. Begge deler i samarbeid med den det gjelder, nemlig pasienten. Et fokus på godt kartleggingsarbeid vil bedre samhandlingsgrunnlag til beste for den det gjelder, øke effekten av ressursbruken i dette arbeidet, samt bedre forutsetninger for prioriteringer, bedre grunnlag for gode evalueringsprosesser og øke forutsetningen for det tilpassede tjenester til beste for den det gjelder. Lykke til videre med denne fagdagen og det viktige arbeidet dere gjør.